Hei, og velkommen til et nytt webinar for verneombud. Jeg heter Rakel Solbu og prosjektleder for IA Bransjeprogram Barnehage. Vi i Bransjeprogram Barnehage jobber tett sammen med Arbeidstilsynet, og det har resultert i flere gode webinarer, blant annet for dere verneombud. IA Bransjeprogram Barnehage, som mange av dere nå kjenner godt fra før, det har nå vært i over 3 år. Og vi har lært, vi har utviklet, vi har samarbeidet i og med barnehager i nesten hele landet. Og noe av det vi har erfart gjennom disse 3 årene, det er at et godt partssamarbeid er bra for arbeidsmiljøet, for de ansatte, og det er godt for kvaliteten i tjenesten, altså for barna. Og for at det partssamarbeidet skal bli enda bedre, så vet vi at trygghet i rollen er viktig. Og derfor har vi sammen med Arbeidstilsynet lagd dette webinaret for dere verneombud, sånn at dere skal ha mulighet til å utvikle dere og få faglig påfyll og tips for rollen som verneombud i barnehagen på arbeidsplassen deres. Jeg gleder meg. Lykke til! Og Rakel møter dere senere i programmet også. Ja, mitt navn er Marit. Og mitt navn er Jonas, og vi er begge rådgivere i Arbeidstilsynet. Og vi skal lede dere gjennom denne workshopen i dag. I forrige workshop i fjor så gikk vi gjennom det som er grunnleggende for rollen, og som ligger i arbeidsmiljøloven. Og kort sagt så handler det om alle rollene verneombudet har. Rollen som rådgiver, som representant for alle ansatte til arbeidsgiver. Påse rollen i forhold til å ha en rolle som skal påse at arbeidsgiver er innenfor lovverket, og rollen som uavhengig, altså verneombudet som er representant for alle, også ledere. Ja. Og i dag så trekker vi det litt videre, verneombudsrollen i det psykosociale arbeidsmiljøet, og hvordan verneombudet kan bidra til et godt psykososialt arbeidsmiljø sammen med HMS-gruppa eller arbeidsmiljøgruppa. Det kalles jo litt ulikt på ulike arbeidsplasser. Mm. Og målet for workshopen er at dere som verneombud skal bli enda tryggere i rollen i hele arbeidsmiljøarbeidet og ta en tydeligere plass i utviklingen av arbeidsmiljøet. Vi skal ha et innlegg om psykososialt arbeidsmiljø og hva det handler om egentlig, og dere får selvfølgelig tilsendt denne presentasjonen og foilene i etterkant. Vi har også besøkt og filmet en HMS-gruppe, og dere skal få høre litt om deres erfaringer senere. Mm. Og så skal dere få jobbe i mindre grupper i breakout rooms. Den workshopen her, den blir tatt opp og gjort tilgjengelig på YouTube i etterkant. Men det gjelder jo kun det som skjer her i studio. Altså, samtalen som dere har i gruppene blir jo selvfølgelig ikke tatt opp. Og dere skal heller ikke dele noe som helst i plenum. Men da skal vi vel fortsette med innlegget, Jonas? Ja, absolutt. Da skal vi snakke om hvordan kan du som verneombud bidra i det forebyggende arbeidet med psykososialt arbeidsmiljø. Og før vi kan begynne å snakke om det psykososiale arbeidsmiljøet, så er det viktig at vi alle vet hva arbeidsmiljø er. Og tradisjonelt har man jo tenkt litt på arbeidsmiljø som veldig mye kun det sosiale, kanskje hvordan man møter kaffepraten i gangen, kanskje en god vaffel på fredag, men arbeidsmiljø er så mye mer enn det. Arbeidsmiljø handler om selve arbeidet. Og den nye definisjonen knytter det opp med at det er hvordan vi organiserer, planlegger og gjennomfører arbeidet, altså daglige oppgaver. Det kan for eksempel handle om å ikke ha alt for mye å gjøre, slik at du blir stresset hver eneste dag, men det kan også være at du ikke skal ha for lite å gjøre, for det kan fort bli demotiverende eller kjedelig. Men det handler også om så mye, mye mer. Det kan handle om støtte fra leder, støtte fra kollegaer eller autonomi på egne arbeidsoppgaver, altså kontroll over din egen arbeidshverdag. Og så er det viktig å ta med seg at arbeidsmiljø er forskjellig fra arbeidsplass til arbeidsplass, og krever derfor ulike tilnærminger. Det sier kanskje seg selv at man må ha ulike tiltak i ulike bransjer, men det er også sånn at innad i deres virksomhet, og kanskje også forskjell innad i ulike avdelinger og seksjoner, så kan det kreve forskjellige tiltak. For det er tross alt forskjellige personer som jobber der,
og man har forskjellige behov. Det er viktig at man lager arbeidsmiljøtiltak utifra de behovene som er, hvis man skal treffe på best mulig måte. Og så, hvis man klarer å følge denne her definisjonen av arbeidsmiljø, da det at arbeidsmiljø handler om arbeidet vi gjør hver eneste dag, så viser forskningen at det kan påvirke arbeidstakernes helse, jobbengasjement og dermed også virksomhetens resultater. Ja, og det her det er viktig. Og det skal være trygt og godt å gå på jobb. Og da er det viktig å jobbe systematisk for oss å forebygge at det skjer ulykker eller gjør noe som gjør at folk blir syk. Og da er det, som Jonas sier, viktig å jobbe med de riktige tingene. Og da er det jo godt å begynne med at, ja, hva er det arbeidsmiljøet hos oss består av? Og den sliden her, den gir en beskrivelse av noe av det som arbeidsmiljøet faktisk består av. Det store bildet, det viser noe av det fysiske arbeidsmiljøet. Altså arbeidsutstyr som man bruker, altså stolbenker, påkledningsbenker kanskje som dere har. Eller biologisk materiale som man kommer borti i arbeidet sitt. Og det her er jo ganske konkret og synlig, og sånn sett, ja, kan være ganske enkelt å ta tak i, for det syns så godt. Men hva med samspillet dere imellom? Hva med alle relasjonene dere håndterer? Hva med hvordan dere organiserer arbeidshverdagen, det som skjer i driften, i aktiviteter, overganger mellom aktiviteter? Det har stor betydning for arbeidsmiljøet, hvordan det er å være på jobb. Men det er kanskje ikke så synlig og så konkret som det fysiske. Men det er det som inngår i det psykososiale arbeidsmiljøet. Og det er jo liten tvil om at det psykososiale arbeidsmiljøet påvirker hvordan vi har det på jobb, og også vår egen helse. Forskningen viser at et dårlig psykososialt arbeidsmiljø kan føre til psykiske plager, muskel- og skjelettplager, og dermed også sykefravær. Mens et positivt psykososialt arbeidsmiljø kan ha med seg mange positive ringvirkninger for å dermed føre til redusert sykefravær og også mer motiverte ansatte. Og arbeidstilsynene skiller da mellom organisatoriske og psykososiale arbeidsmiljø, slik som det også gjøres i arbeidsmiljøloven. De psykososiale arbeidsbetingelsene dreier seg først og fremst om de mellommenneskelige forholdene og formen og innholdet i disse. Og så er det viktig at man ser det psykososiale i sammenheng med det organisatoriske. Dette er ting som uansett henger sammen, og hvis man gjør tiltak på det ene, så vil det alltid påvirke det andre på en eller annen måte. Man kan si at de psykososiale arbeidsbetingelsene veldig ofte kommer som en konsekvens av hvordan arbeidet er organisert, ledet og tilrettelagt. Ja, og som Jonas inne på, så skal du få gjort noe med det psykososiale arbeidsmiljøet, så må du faktisk ta tak i de organisatoriske faktorene. Men hva er organisatoriske faktorer i en barnehage? Jo, det kan handle om aktiviteter som skal gjennomføres. Og det kan handle om overganger mellom aktiviteter, mellom spising og rydding, eller soving, mellom ute og inne i garderoben. Sånne ting. Men for å bli enda mer konkret, så må dere, fordi at arbeidsmiljøet er unikt og ulikt fra arbeidsplass til arbeidsplass, så må dere kartlegge akkurat hos dere. Hvor er det skoen trykker akkurat hos oss? Er det garderobesituasjonen vi kan gjøre noe med? Er det mellom soving og oppvåkning? Er det spising, rydding? Ja, det kan være ulikt fra den ene barnehagen til den andre. Så det er der en må se på hvor er det er et potensial for å få gjort noe akkurat hos oss. Ja, det er lurt å ha en god plan for overgangssituasjonene gjennom hele arbeidshverdagen. Og for å lykkes med å jobbe med det psykososiale, så må man da, som Marit sa, ta tak i de organisatoriske faktorene. Og grunnen til det er jo at det kan jo være litt vanskelig å ta tak i de psykososiale faktorene.
Menneskers oppfatning av jobben og hvordan man har det på jobb. Relasjoner kan jo ofte føles som noe som ligger på enkeltindividet, og kanskje ikke da på virksomheten eller organisasjonen. Men slik er det nødvendigvis ikke. For det psykososiale er, som tidligere nevnt, veldig ofte en konsekvens av hvordan arbeidet er organisert. Så virksomheter og selve organisasjonen kan da gjøre noe for å bedre det psykososiale, men ofte må man da starte med det organisatoriske. Så det er vel en film? Ja. Ja, for jeg har vært og besøkt en HMS-gruppe i Horneberg Fus barnehage i Trondheim. Mm. Ja, og da skal vi da se denne filmen som Marit da akkurat har vært snakket om, og se hvordan de samarbeider og hva slags betydning det har for å utvikle arbeidsmiljøet. Stina, du er leder her ved barnehagen. Ja, det er jeg. Og Theodor, du er verneombud. Ja. Kan ikke dere fortelle litt om hvordan dere jobber sammen i HMS-gruppa her? Vi har jo, i hvert fall de siste siden jeg begynte som verneombud, jobbet veldig mye med rolleforståelse og hva de forskjellige ansvarene vi har er, og hvordan vi på en måte hvordan vi samarbeider i stedet for å møte på uenigheter. Ja, det er jo, og det har vært veldig viktig i forhold til at vi skal som HMS-gruppe finne felles løsninger. At vi ikke skal fremme hver vår sak på en måte, men at vi felles ser på noen utfordringer eller problemstillinger. Og så ser vi på, for å få fram ulike momenter også, da, at jeg trenger å få fram synet fra både tillitsvalgte og verneombud, som er ut på gruppene og på huset og jobbe og skjer ting med andre øyne enn jeg gjør, så er jo det viktig å få, hele, å få med flere, og da er jo HMS-gruppa veldig fin. Mm. Og når man forstår rollen sin og at vi har et løsningsfokus, så er det gull verdt for barnehagen som helhet. Mm. Og ikke minst for meg som leder da. Mm. Mm. At vi først og fremst tjener en samarbeidsfunksjon. Mm. Ja. Mm. Vi har jobbet mye med struktur da, der har vi gjort, det tror jeg er en grunn til at vi har lyktes det siste, at vi har fått en bedre struktur. Der har jo verneombudet strukturert veldig sitt arbeid, og så har vi vært god på å sile ut hva er det som er viktig, hva kan gjøres enkelt, og hva må vi drøfte og involvere flere. Og at vi følger en struktur som er utarbeidet basert på våres behov da. Hva er det vi i løpet av et år skal være igjennom, og hva er det vi på en måte i tillegg til det føler at vi har et behov for å jobbe med. Hva som gjør at verneombudsrollen er så viktig i samarbeidet her? For meg som leder er det jo viktig at jeg har noen som ser andre, eller driften med andre øyne enn jeg som leder gjør. Og vi jobber jo såpass tett i en barnehage at som verneombud å ha øya og øra og hode og mage med seg i forhold til hvordan det skal være en god arbeidsplass da. Det tror jeg er viktig. Og ikke bare sitte og følge denne sjekklista og krysse av, men vær blant ansatte og plukke opp litt hva som rører seg. Hva er det som kan være kritiske faktorer for oss? Og det da ta med seg det tilbake til HMS-gruppa og drøfte med flere, har jo gjort, gjør jo at vi har et at jeg som leder får hjelp til å ha det blikket på drifta som spesielt går på de ansatte. Da. Ja, Tove, du er tillitsvalgt her. Mm. Dere har jo en jobb der relasjoner er så grunnleggende viktig. Absolutt. Til barn, til hverandre, til foreldre. Til, ja. Hvordan jobber dere for å håndtere det? Det er jo en veldig sånn, kontinuerlig prosess og et arbeid som foregår hver dag. Man møter veldig mange barn, ikke bare på sin egen gruppe, men i hele barnehagen, hvor man jobber for å få en relasjon til de man ikke kjenner så godt også. Fordi at det er viktig for oss at alle voksne kjenner alle barna. Så det er en veldig daglig og kontinuerlig prosess å jobbe med det. Og da tenker jeg det er viktig det der med organiseringen av barnehagen, hvordan vi jobber, og også at alle ansatte
trives på jobb. For jeg tenker, trives du på jobb, så er du også mye mer motivert til å skape og danne og opprettholde relasjoner til alle. For ikke å snakke om å stå i det hvis det blir litt tøft. At du har overskuddet til det. Å ha ekstra reserver til å stå i det er noe som du får ved å kontinuerlig jobbe med relasjoner ellers. Ja, og den, altså, til du snakker om at vi organiserer oss for å unngå sånne stressende, ubehagelige situasjoner hvor man kanskje ikke blir en sånn god versjon av seg selv som man ønsker eller skal være. Og det er viktig for å liksom kunne jobbe med relasjonene, men til alle. Mm. Jeg tror det er noe som smitter over på, på det arbeidsmiljøet man får også, er at det er så mye lettere for meg å ha en god relasjon til for eksempel deg, Tove, hvis vi jobber på samme avdeling. Hvis jeg ikke konstant har hastverk, eller er stresset, eller føler at jeg har hatt en tung dag på grunn av at jeg har møtt veldig mange utfordrende situasjoner. Og klart, utfordrende situasjoner, det som er uforutsett, det skjer. Det er noe som man ikke unngår i løpet av en barnehage hver dag. Men du kan regulere hyppigheten ved å se på ting som overganger, for eksempel, eller bare den daglige driften av avdelingen. Og så er det på en måte den ansvarliggjøringen av kollegagruppa og deres ønske om å ha en arbeidsplass som de vil være på, er drivkraften i det da. Det er ikke noe som verneombud og daglige ledere har satt seg ned og bestemt at nå skal vi organisere arbeidshverdagen vår. Det er noe som skjer på avdelingsnivå eller basenivå som en del av en faglig satsning vi jobber med. I HMS-gruppa her, så får dere til et samarbeid som går ut over det som er regulert av lov- og avtaleverk. Da. Hva er det som er viktige faktorer for å få det til? Når det er felles ønske om å klare sammen og skape en veldig god barnehage. Da. Alle ønsker det, og vi sitter i HMS-gruppa fordi vi vil være med og gjør det da, være med på å skape den barnehagen for alle. Ja, at synligheten vår også, måten vi jobber på å tilgjengeliggjøre arbeidet som HMS-gruppa gjør for hele arbeidsplassen, er også noe som gjør at alle kjenner på at arbeidet vi gjør er hensiktsmessig. Og hvis alle kjenner det, og hvis alle ønsker at det skal finne sted, så er det noe som vi som arbeidsplass har overskudd og ressurser til å tilrettelegge for. At vi ikke blir en kaffeklubb som sitter og prater om tåke og ingenting, men at vi er et organ som tjener arbeidsplassen, og som jobber med systematiske og håndgripelige ting, og også problemstillinger som personalgruppa er investert i. Og at vi også jobber med å være synlig og være tilgjengelig og oppfordre til at personalgruppa bruker oss for det vi er verdt. Da. At det er noe som foregår hele tiden. Og det er noe som er nødt til å jobbes med hele tiden. Først så snart man slutter å jobbe med det, så slutter miljøet for det å eksistere. Du er nødt til å være tilgjengelig og ønske å motta tilbakemeldinger for å kunne gjøre det. Vi ønsker å være så tilgjengelig som mulig, og det er noe vi etterstreber. Mye klokt som sies her. De har jo jobbet veldig mye med rolleforståelse, og hvor viktig det er for den tryggheten i gruppa. For at altså, HMS-gruppa er jo summen av alle rollene. De tar felles ansvar, men rollene er forskjellige. Og partssamarbeidet henger godt ihop med arbeidsmiljøarbeidet. Det synes jeg de får så godt sammen. Og partssamarbeidet og verneombudsrolle der, det er viktig, Jonas. Det er utrolig viktig. Og når det kommer til hva man skal gjøre som verneombud, så er jo dette til en viss grad definert av arbeidsmiljøloven. Og Men da er det jo veldig fort gjort å tenke på de fysiske tingene, som for eksempel å gå en vernerunde i barnehagen. Men samtidig så setter ikke arbeidsmiljøloven noen grenser på hva man kan gjøre og hva man kan samarbeide om som verneombud innad i HMS-gruppa.
Og for å være et aktivt verneombud, så må man tørre å ta tak i det forebyggende psykosociale arbeidsmiljøet. Og da handler det også om å tørre å ta sin plass i det organisatoriske arbeidet. Og dette klarer du først når du setter seg ned sammen med leder, med tillitsvalgt, i deres faste møteplasser, og tar din plass som verneombud og bringer dette opp på banen. Dette er veldig viktig for deg som verneombud. Så tenkte vi at vi kunne gi dere noen tips og råd på veien for at man skal fungere best i rollen som verneombud. Og så vet vi jo at alle arbeidsplasser er ulike, så alle tips og råd vil ikke gjelde for alle. Men det kan være noe å ta med seg videre. Det er i hvert fall viktig å være et aktivt verneombud i det psykososiale og organisatoriske, som jeg allerede har nevnt. Og så må du bidra til at arbeidet i HMS-gruppa er kjent. Det vil si, prat med dem, med de ansatte, prat med dem med alle rundt, sånn at folk vet hva som gjøres i denne gruppa, og da har muligheten til å spille opp ting og bruke dere på best mulig måte. Det er også veldig gunstig å ta opp ting tidlig. Når man gjør tiltak tidlig, så er det så mye lettere å få gjort ting som faktisk gjør en forskjell, og i stedet for å rydde opp og reparere, så er all erfaring viser at det er bedre å forebygge enn å reparere. Prøv å spre kunnskap om at organisering av arbeidet har stor betydning. Det er jo noe av det hovedbudskapet vi prøver å få fram her i dag, at det å organisere og arbeide på en god måte har stor betydning for det psykososiale arbeidsmiljøet. Og det kan dere prøve å ta med ut i deres arbeidshverdag. Ja, og verneombudets rolle er kjempeviktig her. Neste post på programmet er en gruppeoppgave. Dere skal få sitte i breakout rooms og diskutere. Dere har jo fått gruppeoppgavene sendt på mail, men og de blir også lagt inn i gruppechattene. Men den handler i hvert fall om da, hvordan kan du som verneombud jobbe forebyggende med psykososialt arbeidsmiljøarbeid? Og da tenker vi jo da for eksempel på i HMS-gruppa eller arbeidsmiljøgruppa. Og hvorfor tenker du at det er viktig at verneombudets rolle er kjent i hele personalet? Ja, dere har som sagt fått gruppeoppgaven fra før, så kanskje dere har rukket å sette litt på den. Den blir lagt i chatten. Og nå da dere går inn i gruppa, så bare gå inn på den lenka til gruppechatten. Og da har dere tida fram til sånn 9:45, og da blir dere hentet tilbake. Altså da skal dere tilbake til hovedrommet her. Så inn i gruppechat-linken for gruppearbeidet, og så tilbake 9:45 i hovedmøtet som er her. Så da i gruppen kan dere jo da ta en kort prestasjonsrunde, vær med å bidra til at alle sammen får prat, og ja, håper dere får gode refleksjoner og diskusjoner. Ses 9:45. Da skal vi ha en samtale her i studio med Rakel og Jonas. Vi skal snakke litt om de tingene vi har vært igjennom i dag. Og da, Jonas, du var veldig tydelig på at for å gjøre noe med det psykososiale arbeidsmiljøet, så må man ta tak i de organisatoriske faktorene. Hvorfor det? Ja, det er jo litt fordi at når man begynner å skal jobbe med det psykososiale, så blir det veldig fort gjort at man begynner med sånne trivselstiltak og sier at man skal være snille mot hverandre. Mm. Og det er jo noe de aller fleste mennesker i hvert fall prøver å gjøre på arbeidsplassen. Man prøver jo å være snill mot hverandre og prøver å være et godt menneske i løpet av arbeidsdagen. Så det er ikke så lett å få gjort noe med, og da kommer vi da tilbake til den definisjonen av arbeidsmiljø, hva som faktisk hjelper når man skal prøve å skape godt arbeidsmiljø med tanke på å redusere sykefravær, redusere frafall og bedre helsen på arbeidsplassen. Mm. Og da må man da se på de organisatoriske faktorene.
For jeg tror veldig mange kan kjenne seg godt igjen i at hvis man har en stresset hverdag, hvis man ikke får de ressursene man trenger, så blir man kanskje ikke heller den aller beste kollegaen. Det er vanskelig, mye vanskeligere å gi det beste av seg selv og støtte alle rundt seg, som da går under det psykosociale arbeidsmiljøet. Så skal man skape et godt psykosocialt arbeidsmiljø, så må man på en måte skape nok tid og plass til det, og det gjør man gjennom å jobbe med de organisatoriske faktorene. Ikke sant? Ja, for det du sier da, det at hvis en bare fokuserer på det relasjonelle, så kanskje det kan faktisk være til hinder for oss å snakke om det som faktisk er viktig, det som skjer gjennom arbeidshverdagen i driften. Ikke sant? Absolutt. Rakel, hva tenker du? Ja, hvis jeg skal prøve å ta det liksom inn i barnehagen, da, så jeg synes Jonas sa det veldig fint i start. Det er der med å gi eksempler, så treffer de noen, og så er det ikke sikkert de treffer alle. Men det vi vet en del om i barnehage er jo at overganger kan være krevende. Ja. Det er en sånn klassisk organisatorisk. Hvilke rutiner har man for overgangene? Og det er jo fra å være ute til å gå inn, eller fra måltid og over i aktivitet, for eksempel. Vi vet at det med garderobesituasjon kan, og noen steder så funker det jo selvfølgelig kjempebra, men noen steder så kan det være utfordrende. Det skaper støy, det skaper stress, man gir masse beskjed, man opplever at man ikke blir hørt, eller at man ikke får gjort det man skal. Så det å ha gode rutiner, ha god systematikk da, på de overgangene, det kan være et sånt organisatorisk grep da, ja, i barnehagen. Ikke sant? Ja, for at man tenker kanskje mer på de selve aktivitetene som det man gjør, ja. Men så er det veldig mange situasjoner mellom aktivitetene og møteavvikling. Kanskje også? Ja, og det er jo noe med det at selve aktivitetene, sant, der er det jo ofte en pedagogisk plan. Ja. Og så når man er ferdig med den aktiviteten, så skal man en annen aktivitet. Ja. Og det er den overgangen der. Og så sier jeg ikke at det er bare det, eller at alle har problemer med det, men det er et sånt kjent punkt da, i barnehage. Og et sånt eksempel, nå vet jeg at det er litt sånn ulike meninger om barn skal få lov til å sove til de våkner, eller om de skal vekkes. Ja. Men for eksempel den der overgangen da, fra sovetid til våkentid, så kan det skape en del, sant? De har ikke sovet nok, de er trøtte, de blir kalde. Mm. Skal de da måtte stå i kø sammen med barna, de andre barna, store barna, eller skal de få sove til det er ledig? Bør man ha de minste barna alene? Bør de store hjelpe de små? Det er en del sånne overganger, og også som du sier, møteavvikling, det å vite at man tar møtene på et tidspunkt hvor man vet at det kanskje er roligere det på dagen da. Ja, for du er jo inne på det nå, fordi at for å gjøre noe med det psykosociale, så må du ta tak i det organisatoriske. Hvis ikke, så kanskje det bare blir liksom det med trivsel og det som har med samspill og relasjonene å gjøre. Og neste spørsmål var jo, du var jo litt inne på det nå, altså, men organisatoriske faktorer. Hva er det konkret i en barnehage? Ja. Du var jo litt inne på det nå. Ja, og det, jeg tenker at vi tullet jo litt med det i sted, at det er ingen som slutter i jobben fordi det ikke er vinlotteri. Nei. Sant? Det er noe med det at man skal vite at de ressursene man har til rådighet står til de oppgavene man får, for eksempel. Mm. Det å vite at man gjør den jobben man skal utifra de planene som er lagt. Mm. Og da må man jo ha vært med å lage de planene, eller i hvert fall fått vite om de planene. Og det er en del sånn, som er organisatorisk. Hvis noen vedtar en plan i et møte, så er det veldig lurt at de andre på avdelingen eller på huset vet om den planen. Da er det veldig mye lettere å følge den. Mm. Og da må man forstå den. Så det er nok organisatorisk, sant? Det er noe med den der forankringen, det å ha et felles mål, det å ha felles kjente rutiner, tror jeg det er veldig viktig i barnehagen da. Og det at vi vet at det pedagogiske opplegget i barnehagen henger så tett sammen med det organisatoriske, sant? At når man skal gjennomføre aktiviteter, så har jo det en plan for barna og for det pedagogiske, men det må henge sammen med planen som de har for de ansatte og hvem som skal utføre. Så, ja. Organisering og planlegging av driften gjennom arbeidsdagen. Ja, og da er vi tilbake til definisjonen da. Ja, ikke sant? Men, og du snakker jo også egentlig om det med medvirkning, at den der planen må ikke bare være noe sånn ting som står på et papir, eller noe sånn
så må det også Theodor verneombudet i filmen også snakke om at det er noe som verneombudet leder sitt på kontoret og gjør sammen. Det må på en måte ha en forankring i driften, i de som skal utføre det. Ja, og det at, at det pedagogiske og det organisatoriske henger sammen. Sånn at man, og det er jo noe med det å se, der kommer jo også inn på kanskje kompetanse da, at man ser på hva slags kompetanse man har i barnehagen, og bruker den riktige kompetansen på det riktige stedet. Ja. Sånn at man har en plan for at, det blir kanskje litt sånn naivt å si, men at de som liker å gå i skogen, er de som planlegger skogstur. Sånn at det henger sammen, for det gjør at det sklir lettere. Ja, for da er jo altså, det pedagogiske og kompetansen, der handler jo ikke da bare om utdanning, det handler om mye mer enn det da. Absolutt. Ja, det er veldig interessant. For det er jo fort at man kanskje tenker at det pedagogiske har med de planlagte aktivitetene å gjøre, men det du sier er jo at det pedagogiske og organisatoriske henger sammen, og er på en måte hele helheten av alt som foregår, egentlig. Ja, og så vet vi jo at ansatte i barnehage er veldig gode på å legge gode planer for barna. Ja. De er gode på å tilrettelegge, de er gode på å se det enkelte barnets behov. I bransjeprogrammet så er vi jo dette henger jo tett sammen, men vi er jo også opptatt av de ansattes behov og de ansattes utvikling. Så det å ta med seg også den kreativiteten og den løsningsorienterte arbeidsmåten de har inn mot barna, også inn mot sitt eget arbeidsmiljø, for det er ikke to forskjellige løp. hun var jo inne på det, eller dem i den der HMS-gruppa som vi så på filmen, snakket om at når jeg vet at du også ønsker at vi skal lage den her gode barnehagen sammen, da er det lettere. Og det er jo litt egentlig det du snakker om. Ja, og jeg synes det er det har vært interessant nå med over 3 år med bransjeprogram å se hvor enormt langt ansatte i barnehagene strekker seg for barna. Det er jo helt fantastisk, og det er nok også sikkert ganske naturlig. Men kanskje lyst til at de skal ta med seg litt av den viljen til å strekke seg også for sitt eget arbeidsmiljø. Og så er det selvfølgelig sånn at veldig mange gjør det. Men det er noe med at kvaliteten på tjenesten henger sammen med arbeidsmiljøet. Ja. Og mitt neste spørsmål gikk litt i den leia der, fordi at, ikke sant, etter 3,5 år med bransjeprogram, hva vet dere nå? Vi vet at pandemi er veldig uheldig. Ja. Det er noe av det viktigste vi har lært. Nei. Vi vet at, og det er fra pandemien, så sa vi jo at hvor utrolig omstillingsdyktig barnehagebransjen er. Altså, de tok noen digitale steg kjempekjapt. Så det er en bransje som du kan kaste nesten hva som helst på. Så skal vi jo selvfølgelig unngå å gjøre det, men det så vi. Og gjennom pandemien så var det også veldig tydelig å se at der partsgruppene, HMS-gruppene, nærværsgruppene fungerte godt, så var den der informasjonsflytende oppgavefordelingen, det gikk lettere. Så det har vært veldig spennende å se. Og så vet vi at over 30% av sykefraværet i barnehage handler om organiseringen av arbeidet, av selve arbeidet. Ja. Og da er det viktig at de snakker om de riktige tingene når de snakker om arbeidsmiljø. At de faktisk jobber med planlegging, organisering og gjennomføring av arbeidet, og henter ut det potensialet som ligger der. Da. Og da er det også det å ha en god plan for alle overgangene gjennom dagen. Ja, og så vet vi at det er en bransje som har en del turnover. Det er en bransje som har høyt sykefravær. Det er en bransje, sant? Så det er jo også noe med å ikke gjøre seg så personavhengig, men å klare å bygge en god kultur på arbeidsplassen, sånn at hvis man får et nytt verneombud, eller en ny tillitsvalgt, eller leder blir sykemeldt, så skal det ikke være sånn at da stopper at arbeidsmiljøarbeidet opp, men at da sitter det på en måte i veggene. Da. Og da er du jo litt sånn inne på det her med det å jobbe med en god rolleforståelse. Absolutt. I HMS-gruppa, men egentlig for alle. Alle har jo en rolle. Alle har en rolle. Ja.
Og alle har plikter og alle har rettigheter, ja. For å si det litt sånn enkelt. Da. Sånn at det å være med og bygge godt arbeidsmiljø, det er jo alle tjent på, tjent med. Ja. Så ja, det er 3,5 år med veldig, veldig mye læring, og også veldig mange gode opplevelser. Sånn, det er mye godt arbeid som gjøres, og vi har jo vært opptatt i bransjeprogrammet at vi ikke skal snakke for mye om det sykefraværet. For det første fordi det har vært litt sånn umusikalsk gjennom pandemi, men også fordi vi ser at det ikke nødvendigvis representerer det gode arbeidet som gjøres. Da. Ikke sant. Sånn, og det er små enheter, så en langtidssykemeldt som ikke har noe arbeid å gjøre i det hele tatt, kan jo påvirke sykefraværstallene. Og da er det veldig synd hvis det bare er det som skal måles. Ja, og så er det jo også veldig viktig at når vi snakker om og det å redusere sykefraværet, så er jo det som henger sammen med jobben. For det er jo veldig mye som ikke gjør det, og det er jo ikke det vi har fokus på. Nei. Det er jo faktisk veldig viktig å huske på. Ja, ja og det er jo interessant at barnehage ligger så høyt på sykefraværstallet, men de ligger også på topp på trivsel. Ikke sant. Altså at man trives i jobben sin, man har det godt på jobb. Ja. Sånn at det er det også viktig å snakke om da. Ja. Selv om trivselstiltak er. Men å ha det godt på jobb trenger jo ikke bare å handle om fruktkurv. Nei, ikke sant. Og det er jo ikke det at det ikke er viktig å trives, og det er jo ikke sånn at det ikke er viktig å jobbe med de her relasjonene. Nei. Men det vil ikke nødvendigvis påvirke hvordan arbeidsdagen er organisert, og hvordan flyten i driften er. Ja, ikke sant. Så man må huske på begge delene, egentlig. Det, ja, og det å tørre å utfordre litt den organiseringen, det er... Det er jo alltid litt skummelt å ta eksempler fra seg selv, men jeg jobbet som assistent i barnehage for 20 år siden, og det er en del som faktisk er likt fortsatt. Sånn at det er noe med det at, og det kan jo være fordi det er noen ting som funker kjempebra, eller så kan det være at det er fordi man tenker at ja, men sånn har vi alltid gjort det. Ja. Så det og det går an å utfordre litt på den organiseringen. Vi vet jo at kravet til hva en barnehage skal levere er mye større nå enn det var for 20 år siden. Ja. Og da kan det at man også bør tenke at man skal jobbe litt annerledes. Ja, ja, ikke sant. Veldig interessant. Ja, vi er snart ved veis ende. Vi skal begynne å avrunde. Men før vi gjør det, så tar vi et lite gjensyn med verneombudet i Horneberg Fus barnehage. At synligheten vår også, måten vi jobber på å tilgjengeliggjøre arbeidet som HMS-gruppa gjør for hele arbeidsplassen, er også noe som gjør at alle kjenner på at arbeidet vi gjør er hensiktsmessig. Og hvis alle kjenner det, og hvis alle ønsker at det skal finne sted, så er det noe som vi som arbeidsplass har overskudd og ressurser til å tilrettelegge for. At vi ikke blir en kaffeklubb som sitter og prater om tåke og ingenting, men at vi er et organ som tjener arbeidsplassen, og som jobber med systematiske og håndgripelige ting, og også problemstillinger som personalgruppa er investert i. Og at vi også jobber med å være synlig og være tilgjengelig, og oppfordre til at personalgruppa bruker oss for det vi er verdt, da. At det er noe som foregår hele tiden, og det er noe som er nødt til å jobbes med hele tiden. Først og snart man slutter å jobbe med det, så slutter miljøet for det å eksistere. Du er nødt til å være tilgjengelig og ønske å motta tilbakemeldinger for å kunne gjøre det. Vi ønsker å være så tilgjengelig som mulig, og det er noe vi etterstreber. Da gjenstår det egentlig bare å takke for i dag, og hvis dere ønsker å finne ut mer om verneombudsrollen og nyttige ting rundt det, så kan dere gå inn på arbeidstilsynet.no, som dere ser på skjermen her. Her finner du da nyttige ting om verneombudsrollen, men du finner også ting om tillitsvalgte leder og ulike ting som du kan se nærmere på. I tillegg så kan du gå inn på arbeidsmiljøportalen.no, der finner du da finner du også statistikk om din bransje, og alle andre bransjer, hvis du skulle ønske det. Og så kan du også få verktøy for å jobbe systematisk med ditt arbeidsmiljø.
håper at dette har vært nyttig, og at dere har fått noen tips og kanskje noen nye tanker om hvordan dere kan jobbe enda bedre med arbeidsmiljøet. Og håper dere fortsetter diskusjonene fra gruppeoppgavene tilbake på jobb. Ja, da, og så får dere selvfølgelig tilsendt foilene. Så da gjenstår det bare å si takk for i dag.